Onsdag var det 1000 dager siden koalisjonen I Haugesund signerte avtalen seg imellom, og med det la grunnmuren for det politiske samarbeidet. På den 1000. Dagen syntes de at de hadde mye å vise til, og inviterte til pressekonferanse. En enslig journalist dukket opp. Det tok ikke piffen fra lokalpolitikerne. Vi har vel hatt en cirka en halv milliard I overskudd de årene vi har holdt på. Her det de seks partiene ønsker å bli husket for etter 1000 dager. Det viktig at vi I Haugesund ser de områdene I byen der det kanskje ikke så mye trampoliner I hagen eller kjellerstuer og sertifikater til å kjøre til og fra fritidsaktiviteter. Risøy en by med sterk identitet, mye historie, men Risøy også et sted som sårbart når det gjelder sosioøkonomiske faktorer. Så det at man har fått på plass en ny park, at det et blått hus som åpent etter skoletid, og at det også skal skje veldig mye annet der I forbindelse med denne Europa-konkurransen, det synes vi veldig fint. Jeg mest fornøyd med at vi har fått en klima- og energiplan som veldig fremoverlent, og som gjelder for hele kommunen, og som vil redusere CO2-opptak og spare penger og gjøre livene bedre I Haugesund kommune. Jeg vil dra frem. Det jo sentrumsutviklingen. Sant? At vi får en levende sentrum, og at handelen blomstrer. Det at folk vil komme til sentrum, det veldig viktig. De som får trygghetsalarm, og som har en relativt lav inntekt, at de skal få slippe å betale den månedlige avgiften. Det synes vi har vi jobbet for, og har fått det gjennomslag for. At vi I Haugesund skal arrangere en mangfoldfestival til høsten, det KrF kjempefornøyd med, for det noe vi har tatt initiativ for og ser frem til. Og tenker at vi må ha fokus på at folk tenker, tror, føler og har det forskjellig I denne byen vår. Ja, jeg utrolig fornøyd med at vi gjennom et godt samarbeid har en felles langsiktig mål om å utvikle kommunen vår, der vi ikke skal bygge ned matjord. Så den enkelte saken jeg har lyst til å trekke frem at vi har bestemt at vi ikke skal bygge ut på Fagerheim. Jeg mest fornøyd med et veldig godt samarbeid. Vi en ensartet gruppe blitt, selv om vi forskjellige partier. Og så må jeg få lov å trekke frem det interkommunale samarbeidet på Haugalandet. Det har aldri vært bedre, og det jeg aller mest fornøyd med, for det kommer alle kommuner til gode. Men 1000 dager kan være kort I politisk sammenheng. Her det de ikke fornøyde med. Som politikere så vi utålmodige, og vi synes at ting går for langsomt. Men vi har jo planene klar. Det mange ting vi ønsker å videreutvikle, både de store prosjektene og byutviklingen I sentrum. Jeg ikke fornøyd med at de elevene som kjempet for å få en ny ungdomsskole for mange år siden, nå ikke får oppleve det, at det har tatt så lang tid. Selvfølgelig da glad for at vi har store ting på gang, men det jeg selvfølgelig ikke fornøyd med, at vi ikke fikk til det tidligere. Det jeg misfornøyd med, det ganske enkelt at det ikke vi får på plass definitivt at det skal bygges et krematorie I Haugesund. Hva du ikke fornøyd med? Bade I Smedasundet. Det hadde vært veldig kjekt å få på plass. Jeg ikke fornøyd med at det går for sent med å bygge ut gode for å få gå og sykkel, sånn at flere setter igjen bilen hjemme og går den 2 kilometer eller hva det måtte være til skole, jobb, fritidsaktivitet. Jeg, som mange andre allerede har sagt, så mener jeg at mange prosjekter tar for lang tid. Og så jeg heller ikke fornøyd med at det faktum at vi ikke klarer å få ned klimagassutslippene nok I Haugesund, og det 2030 nærmer seg. Så her har vi det travelt. Vi opplever jo faktisk en utrolig offensiv holdning I Haugesund. Mange som vil bygge ut og utvikle sentrum. Og jeg litt skuffet over at vi bruker for lang tid på å behandle disse sakene. Det jeg jo leder for plan- og miljøutvalget, og det et rigid system. Vi skulle ønske at vi hadde kunnet brukt enda mer ressurser på å få dette fort gjennom. Dere enige om at ting tar for lang tid, og det jo ikke noe man bare kan si år etter år, at ting tar for lang tid. Jeg må gjøre noe med det. Jeg må gjøre noe med det. Nei, altså, vi har jo lært veldig mye helt siden beslutningene om folkebad og Haraldsvang skole ble tatt I 2017-2018. Så har vi på en måte famlet litt med å velge prosjektform. Og når det valgt, så det veldig sterkt faglig forankret, men vi ikke trent på å behandle sånne prosesser. Og det har dukket opp for mange ting underveis. Så jeg tror at hvis vi setter oss ned og evaluerer dette, så vil vi kunne gjøre det mye raskere neste gang.
Og det tror jeg faktisk vi skal gjøre. Men det har opplevdes som frustrerende at vi nå på mange måter føler som vi står på startstreken på noe som vi egentlig begynte med for 5 år siden. Så det tror jeg er vårt neste store prosjekt, er nettopp også å bli mer effektive i beslutningene. Tenker du at folkevalgte bør kurses? Ja, så dette, jeg tror at folkevalgte trenger å bli gjenvalgt, jeg, da, vet du. Fordi at det er jo i andre periode, eller i tredje periode, da har han lært. Det som er det langsiktige prosjektet for denne koalisjonen, er at vi skal være kompetente til å bestemme over prosessene. Ikke la kommunedirektøren bestemme prosessene for oss. Og jeg tror vi har nådd det målet nå, men nå vet vi hvordan vi skal gjøre det. De framstår som rørende enige. Arbeiderpartiet, SV, MDG, Senterpartiet, KrF og Pensjonistpartiet. Men hvordan er det egentlig i kulissene? Egentlig så er det faktisk minst så bra som dere får uttrykkene, og det kan jeg med hånd på hjertet si. Og utgangspunktet er at de folka som er med å styre politikken, det er altså mennesker som er folkevalgte, som vil det beste for byen. Og så vil de det beste for hverandre i politikken. Så denne koalisjonen har faktisk klart det, fordi det ble laget en så grundig plattform, som det var heftig å jobbe med, som fører til at hvert parti føler at alle de tingene vi er med å vedta, det er noe som er vår politikk, og ikke Arbeiderpartiet sitt, eller SV, eller de andre sitt, som vi bare har blitt med på. Så til slutt så kan ikke jeg holde styr på, var det KrF som kom på dette, eller var det noen andre? Så vi har blitt satt også på en liten prøve nå, når vi skulle sortere hva som er viktigst for deg. For da kunne vi være redde for å ta noen av de andre saker, fordi vi syntes ideen var så god etter hvert. Betyr det at dere ikke har vært uenige på nesten 3 år? Nei. Vi er akkurat som en, tenker jeg, sånn som man ellers kjenner fellesskap, hvor det diskuteres heftig og begeistret. Men utgangspunktet er at det er ikke noe skittent spill som jeg har oppdaget i det hele tatt. Det er ikke noen som driver bak ryggen din. De sier det i front, og vi tar opp problemene, og så blir vi enige om hvordan det skal landes. Så vi tør å ta i de vanskelige tingene betydelig. Og når KrF sier det, så må det være sant. Jeg tror du skal være litt mistenksom siden det er KrF som sier det. Siden vi snakker veldig mye om nåde og tilgivelse og sånt. Men her snakker jeg om beinhard realpolitikk, egentlig. Og i beinharde forhandlinger her, så tenker jeg at det er godheten som skinner fram her også.